Fritt fall. Her har jeg et bilde av han Trygve, som har valgt å hoppe fra en klippe som er 206 meter høyt i Sør-Afrika, og der de faller ca. 4-5 sekunder i fritt fall. Men hva vil det si at han har et fritt fall her? Ja, det er da at når han hopper ut her, så er det kun tyngde, kraften, som virker på. Og vi ser da bare at han har tyngdeakselerasjon. Vi ser vekk fra friksjon for å få et fullstendig fritt fall. Etter stund så vil jo strikken koble seg inn og gjøre seg virkning, sånn at han da unngår å treffe bakken. Og vi skal se litt på hvordan vi kan rekne på for eksempel fart, strekning, sånn doffel. Og da bruker vi disse formlene som vi har for bevegelsesformlene. Den første her, den bruker vi spesielt når vi da har startfart og skal finne eventuelt en sluttfart. Hvis vi antar at vi har at startfarten, hvis den er lik null, så blir jo V bare lik AT. Og da kan vi si da faktisk at vi vet at den er 9,81 meter per sekund i andre, multiplisert med 10. Så faller den da i 2 sekunder, så kan vi si at ja, da skal farten ha svera 2 sekunder, multiplisert med 9,81, altså 19,6 meter per sekund. Og det betyr at alle gjenstander da etter 1 sekund vil forvente samme hastighet, fordi vi ser vekk fra friksjon. Hva strekning har han da her? Ja, denne formelen kan vi bruke hvis vi da har med og uten startfart. Det er jo veldig greit her å si at ok, vi ser vekk fra startfarten. La oss si nå at han faller jo. Han hopper jo ikke særlig. Så la oss anta da at startfarten hans er lik null. Da tar vi vekk det første leddet. Og da kan vi ganske enkelt berekne strekningen han faller med å si at ja, det er en halv. Multiplisert med da igjen 9,81 meter per sekund. I andre, multiplisert med 10 i andre. Og dermed ganske da enkelt kan bestemme strekningen han da bruker. Denne bevegelseformen her bruker vi veldig sjelden når det gjelder fritt fall. Da kan vi derimot bruke her. Denne er den tidløse, og hvis vi da lurer på, ja, på hvilket tidspunkt har han for eksempel da, la oss si hastigheten, at hastigheten da skal være, la oss si 20 meter per sekund. Hvor langt er han da fallet? Da er det logisk å bruke denne, der vi da kan ta formelen. Og så tar vi da og setter bare inn. Hvis startfarten da er lik null, så er jo det enkelt. Tar vi den vekk. Ja. Da er jo A, vet jo vi hva er for noe, akselerasjon. A er jo kjent. Så da løser vi denne her som likning. Og så finner vi S. Så de formlene bruker vi da for fritt fall.